Fanny Urbine Eriksen, Magnus Ekko, Joakim Kongvold, og så har vi da rett og slett Jonas Egnes og Ingrid Hodne. Skal vi se hvordan dette her gjenger her. Nå ser jeg at mor Fanny Urbine har kommet seg på plass. Jeg kan til og med se pulsen som der gjør med jakka. Det helt utrolig. Jeg som vant med å fyre bilsporten I så mange år, og så kan du fremdeles se jakka, pulsen slår I jakka. Det bra. Det tenk på at du alt under kontroll. Uansett, her har vi Sondre Simonsen, 108. Hanne Jovine har 100. Magnus Ekon, 111. Joakim Kongvold har 112. 105 Jonas Egenes. Og 107 Ingrid Hodne. Det grønn plan. Regn I luften. Jorden har kontroll på dem. Det bare hvem som klarer å kjøre seg videre til den gjeve A-finalen. Det to stykker som kommer videre. Det ikke godt å si. Jeg ser den ene bilen siger litt I bittingrann på seg. Det ikke bra det. Jeg ser at det Hanne Jobine som giret på å komme videre. Og det var en tål felles start med Hanne Jobine dreier først ut. Nå skal vi bare... Oi, der flyger der måneder nok til. Lasse bare hva det var for noe som knuste I på andre. Som gikk ned. Fikk en god knoppning kommer tilbake, så knoppet de I hovedsporet. Det tjener selvfølgelig han jo inn på. Han vil ikke mye I god Litt stor fart inn, klarer han å miste, må han ikke stoppe opp, men det må han ikke. Og så ser jeg at Joakim er på deg I Glemte det med vekk her.